Da Morten Selle, styreleder i St. Olavs Alterets Venner, skulle velge et sted i Roma som illustrerer Olavsfestdagenes tema, var han ikke i tvil. Santa Cecilia in Trastevere. Flott, vakkert klosteranlegg og en flott kirke, men først og fremst fordi Santa Cecilia er skytshelgen for musikk, og særlig for kor og for sang. Helgenens historie er like dramatisk som inntagende. Rett bak meg så ser dere under hovedalteret den vakre statuen av Santa Cecilia, laget av Maderna. Og Santa Cecilia ble jo først forsøkt kokt uten at hun døde av det, og så ble hun halshugget tre ganger uten at hun døde. Og en fjerde gang hadde sikkert vært effektivt, men det var ikke lov. Så hun tok flere dager før hun døde. Og mens hun lå der, så lovpriste hun Gud ved vakker sang. Og det er bakgrunnen for at hun er blitt musikken og sangens skytshelgen. Og ved hjelp av sangen og hennes ord, så heter det seg at hun omvendte mange hedninger til å tro på Gud. Det viser jo litt av musikken og sangens styrke og effekt og kraft også den dag i dag. På lørdag går årets seminar av stabelen. Musikktemaet kretser rundt reformasjon mot reformasjon. Men på hvilken måte? Vi har jo på den ene siden den lutherske salmeskatten som utviklet seg i forbindelse med reformasjonen. Og samtidig, eller på andre siden, så fikk vi etter hvert også da motreformasjonen, som brakte fram mange flotte musikkverker til bruk i liturgisk sammenheng. Etter hvert så fikk vi også i luthersk sammenheng flotte musikkverk, for eksempel av Bach og andre. Så kan man kanskje si at det ble en vekselvirkning etter hvert. Fremdeles så er jo den mer folkelige sangtradisjonen mye sterkere i luthersk sammenheng. Men heldigvis i Norge har vi jo den flotte salmeboken i katolske kirke, som har tatt opp i seg mye av den flotte sangskatten som vi har fra lutherske sammenheng. Musikken skulle berøre de troendes hjerter, men den virker også inn på hjernen. Musikk har jo også en effekt direkte på hjernen, det vet vi etter hvert ganske mye om. Og den som vet veldig mye om dette er nevrolog Geir Olve Skeie, som er professor ved Grieg Akademiet i Bergen, og som har forsket mye på sammenhengen mellom hjernen og musikken, og hva musikken gjør med hjernen, og hvordan det innvirker på oss. Og det skal vi få høre mer om på seminaret. Det gleder vi oss til. Hvordan har interessen for seminaret vært i år? Interessen for seminaret har vært stor også i år, men det viktigste som skjer i løpet av disse Olavsfestdagene er selvsagt messen på mandag, hvor alle er velkomne. Og hvor det kommer en gruppe fra St. Svithun i år, og også trofaste deltakere fra Trondheim.